President. Det er ingen tvil om at situasjonen i Midt-Norge fremdeles oppleves som urimelig, av så vel bedrifter som husholdninger i landsdelen. Og det skaper problemer for konkurranseevnen til det lokale næringslivet. Konsekvensene av situasjonen i forhold til kraftforsyning er svært alvorlig, både for næringslivet og husholdningene. Den debatten vi har her i dag, den har vi hatt mange ganger tidligere. Men likevel, til tross for utallige opprør og møter og henvendelser fra LO, fra NHO, fra ulike representanter med Dokument 8-forslag og interpellasjoner og spørsmål, så ser det ikke ut som at regjeringen tar situasjonen inn over seg. Regjeringen har i hele tatt vært veldig passiv i forhold til å møte den utfordrende kraftsituasjonen i Midt-Norge. Og det til tross for at forsyningssituasjonen i denne regionen har vært alvorlig gjennom hele foregående stortingsperiode, og fortsatt er det. En kraftkrise kan medføre produksjonsstans på Hydros aluminiumsverk på Sunndalsøra og på Hustad Marmor, eller til og med Ormen Langanlegget. Og det siste er veldig alvorlig. Det vil nemlig kunne rokke ved Norges tillit som gassleverandør til øvrige Europa. Det vil ikke bli tilfredsstillende forsyningssikkerhet i Midt-Norge før kraftlinjen Ørskog-Fardal er på plass. Det er vi mange som er enige om, og det ser vi frem til, men vi er nødt til å gjøre noe i tiden frem til det. For uansett så vil det frem til den tid være behov for å sette i verk tiltak som kan gi økt kraftproduksjon, sånn at vi unngår urimelig høye strømpriser i denne delen av landet, og i ytterste konsekvens at man må ta i bruk de mobile gasskraftverkene for å unngå en strømkrise. Og jeg registrerer at statsråden sier at det er ikke høye priser som gjør at man kan ta i bruk de mobile gasskraftverkene, men jeg registrerer da at det er helt greit at industriarbeidsplasser blir lagt ned, og at det er regjeringens villede politikk. Økt kraftproduksjon kan bl.a. skje gjennom økt utnyttelse av vannkraftpotensialet i regionen, både i form av utvidelser eller opprusting av eksisterende vannkraftproduksjon. Det er også noe som er viktig å ta med seg. Men jeg har vanskelig å forstå hvordan denne virkelighetsbeskrivelsen, eller hvordan virkelighet faktisk statsråden lever i. For det er faktisk en helt annen virkelighet enn den vi i Midt-Norge opplever til daglig. Ja, det er faktisk også en helt annen virkelighet enn det hans forgjenger levde i fra samme regjering og samme parti. Og jeg trodde aldri jeg skulle si fra denne her talerstolen at jeg savnet en Senterparti-statsråd, men det gjør jeg faktisk. Kan ikke si at Odd Roger Enoksen utrettet så forferdelig mye i forhold til denne situasjonen, men han var i hvert fall lydhør. Odd Roger Enoksen var en sympatisk statsråd som utviste stor forståelse for kraftsituasjonens betydning for landsdelen. Og han uttalte blant annet til Adresseavisen i januar 2006, han erkjente at kraftsituasjonen i denne regionen har vært og er, som han sa, et av de største marerittene han jobbet med. Jeg kan dessverre ikke si at dagens energiminister utviser like stor forståelse. Nei, heller tvert imot. Jeg vil gå så langt som å si at energiministerens uttalelser er ganske så arrogant overfor en hel landsdel. Jeg siterer energiministeren fra denne talerstolen for noen dager siden. For øvrig er ikke situasjonen den at Midt-Norge er i en spesiell situasjon i forhold til Norge for øvrig. Sitat slutt. Det har vi også hørt gjentatt i dag. Hva skal til for at regjeringen iverksetter tiltak som forbedrer situasjonen, eller som kompenserer for de ulempene midtnorske strømkunder og vårt næringsliv opplever? Enoksen stilte seg også positiv til en handlingsplan for å hindre forsyningskrisen i kraftforsyningen til Trøndelag og Møre og Romsdal tilbake i 2006. Han sa også at han arbeidet med en handlingsplan og ønsket å fremme den for Stortinget i løpet av høsten 2006. Den lenge lovete handlingsplanen ble imidlertid ikke lagt fram i løpet av hele foregående stortingsperiode. Og det er derfor interessant å stille seg spørsmålet om når denne handlingsplanen blir lagt fram. Er det sånn at regjeringen, nå har de brukt over 4 år
på å utarbeide handlingsplan. Jeg hørte også representanten Martinsen i sted omtalte at man la fram en foreløpig handlingsplan. Vi har ikke sett noe til de konkrete tiltakene. Er det sånn at man trenger 4 år til, eller er det sånn at regjeringen faktisk har en reell vilje til å møte Stortingets og opposisjonens krav om en handlingsplan?